nøttekjær i kaos. Å kjøre rundt om natta, det liker jeg. Se på denne robot. Heltevillherpen min er ferdig. Får jeg prøve den, herre? Ikke nå. Den kokokatta kommer jo snart. Og da skal jeg zappe bilen hans. Beklager, Romeo. Jeg tok en snarvei. Vil du se noen praktfulle pusebiltriks? Kattejammer! Nei! Urettferdig! Og superkattehopp! Oi, sann! Joho! Ok, Romeo. Slipp den. Greit. Skal bare herpe bilen din først. Åh, kattejammer! Hæ? Var det kattepip du kalte det? Kom igjen! Gi meg den der, ellers... Greit! Skal bare herpe den bilen litt til først. Hæ? Hei! Hæ? Oi! Takk, Romeo! Så kul da! Nei, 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 nei! Den skulle liksom krympe! Hvor ble den av? Ser deg senere, men kanskje ikke helt bilherperen din. Nei! Så let da! Den er her et sted! Ja, herre. Tapp på skjermene deres for flere videoer, og bli med på Disney Junior for å se alle favorittseriene deres.